Hei sånn og sammen, hjertelig velkommen tilbake til en helt ny episode med Rags to Riches her på kanalen min. Det er mandag allerede, og jeg husker ikke helt hva jeg sa på torsdag at jeg skal gjøre i dag, men jeg har i hvert fall lagt noen nye planer for det i hvert fall. Etter forrige episode så fikk jeg tips fra en av dere seere om at jeg burde dra til, var det Windenburg, tror jeg, på den tomme tomta der, og se etter bjørnebær. For det er noe som genererer mye penger. Så det jeg da kommer til å fokusere på er først og fremst dragfrukt, fordi det er helt rått betalt. Deretter så kommer jeg til å fokusere på bjørnebær. Og til slutt druer. Så de tre tingene kommer jeg til å ha i hagen min. Så det vi egentlig bare kan gjøre er jo egentlig bare å dra dit med en gang. Vi burde kanskje ha fullført litt av behovene hennes, men de var bare på gult og grønt, så det var ikke noe krise med det. Da tenker jeg at hun mente den tomta der, fordi det kan jo ikke vært det. Jeg tror hun nevnte at det skulle være på øya. Jeg tok screenshot av det, men jeg glemte å sjekke det før jeg startet opptaket av denne videoen her, så vi får bare lete til det. Jeg vet at det er veldig mye frø på den øya der, så vi krysser fingrene, og det her ordner seg helt sikkert. Det hun kan få lov til å gjøre mens vi leter, er å gå og fiske, fordi da kan det være at hun får noen frø på grunn av det. Eventuelt så finner hun da fisk som vi kan bruke til gjødsling. Og det er jo bare bra. Skal vi se, jeg har lyst til å si at ropet hvis du ser noe, men det hjelper ikke meg i det hele tatt, fordi dere ser jo ikke det her før mandag, og i dag så er det jo lørdag. Så, ja. Det som er jo at det kan være at ikke noe her har spånet frem enda, fordi det er første gang vi er i Windenburg. Vet du, da er jeg nesten nødt til å sjekke hvor lang tid det tar før slik spåner fram. Og da kan vi egentlig bare stå og se på hun fiske litt her imens. Det tar så mye som 96 timer å få fram det. Så det er jo, skal vi se, 24, 48, altså det er nesten 4 simdøgn. Det er egentlig veldig lenge. Jeg er litt usikker på om jeg kan være her i 4 simdøgn for å få fram det. Og jeg er litt usikker på hvis jeg forlater tomta her, om jeg finner de igjen. Så, ja, men vet du hva? Det jeg tror at vi gjør da imens, er at da fokuserer vi bare på dragfrukt og druer. Og så får vi nesten bare se igjen om hvis jeg finner det jeg trenger, så er det veldig fint. Hvis ikke, så synd, trist, leit. Da drar vi hjem igjen, fordi hun hadde ganske røde behov nå, så jeg tenker at det er kanskje lurt å komme seg hjem. Da er vi hjemme igjen, og da bare går vi og tar en dusj med en gang, fordi det var nødvendig. Hun er faktisk ikke så veldig trøtt nå, fordi hun sovna jo på den der steinbenken. Så det vi kan gjøre da imens er, har hun noe mat der? Nei, det har hun ikke. Hun kan ikke spise noe av de fiskene der, så da bare tar vi en frokostblanding. Bare tar noe enkelt, og så bare tar vi leggeren etterpå.
Fordi da trenger vi i morgen at det kommer noen besøk, i hvert fall noen vi kan snakke med. Men det trenger ikke å være besøk, det kan være noen vi finner ute også, for den saks skyld. Og så tenker jeg kanskje i denne episoden her, om vi får det til, at vi prøver å starte på hovedhuset. For noen bor her jo bare en sånn liten hybelleilighet her, som er ikke særlig pen i det hele tatt. Det er ikke gulv, det er ikke maling, det er dårlig og ja. Ikke bra i det hele tatt, den leiligheten her. Du kan ta seg litt mat. Og så kan du ta oss og rydde opp det her. Jeg tror kanskje at vi er nødt til å få oss en søppelbøtte, sånn at vi ikke får sånn der søppelplante. De er under apparater og misk, er det vel? Kan vi sette inn noen sånn her en, og da kan vi ta den der kanskje. Ja, vi tar den her. Slik kan du da ta og lete etter deler. Jeg har også fått masse tips om å la plantene mine få lov til å vente litt før jeg høster dem. Men jeg trenger penger, og jeg trenger det veldig. Men nå har vi jo det basiske hun trenger, så kanskje jeg kan være litt flinkere og vente litt nå. Da tar vi og inviterer Marianne over. Kommer hun straks. Der kommer Marianne. Da løper det sosiale oppover her. Det er veldig bra. Hun vil kjøpe noe som koster 1000 millioner. Det kan vi ta pinne og gå ut i byen. Og det er ikke så veldig farlig, for å være ærlig. Men hun vil kjøpe seg et basseng. Det er heller ikke noe vi kommer til å fokusere på. Hvordan ligger den her? 335 sånne poeng. Det er ikke sånn fantastisk, men nå kan du gi deg med det der. Vi må jobbe litt med hagen vår. Det er kanskje snart så vi kan begynne å gi han litt nye klær. Det hadde egentlig vært litt greit. En lilleplante, blåklokker og lilleplanter. Og lømmen, og så har vi dragfrukten her. Det er jo veldig mye som må gjøres her nå. Fordi jeg har jo ikke gjort noen ting siden jeg gjorde det i forrige episode. Jeg burde egentlig stikke noe. Takk for at du var sammen med meg. Jeg ses senere. Den er grei. Her er det i hvert fall noe sånn der dragfrukt, var det jeg skulle si. Men så sa jeg løvmunn, sikkert på grunn av at det sto først der. Der er asulten, så hun kan få lov til å gå inn og spise noe mat. Hva er det som er ødelagt her? Det er basken, men vi kan ta og fikse den. Kanskje bedre å ta det nå mens jeg er i greit humør enn å vente til... Ja, det er helt greit at du kommer hit, fordi vi må være sosiale igjen. Men det er bedre at vi tar det nå som er i greit humør enn ja, nå som er ukomfortabel. Vi kan bli kjent med henne. Kan du gjøre det senere da? Der, spør om jobb. Hun har klept manu. Snakke om det beste, Agne. Altså, kleptomanen Simmer kan stjele ting fra meg. Så, altså, nå har jeg veldig store ting, så det er ikke så veldig mye å stjele fra meg akkurat. Men for eksempel hvis jeg har sånne små ting, så kan kleptomanen Simmer stjele det. Diskutere verdensred. Engasjerende historie. Nå begynner egentlig det sosiale å komme ganske greit opp, men jeg tror kanskje at vi skal ha maksen helt ut. Kan vi be om å se på stjerne helt til slutt der, bare for å få det siste finishen. Det er snart på tide at vi bytter over til de her uteklærne hennes, til noe litt mer sofistikert, men samtidig ikke noe sånn veldig pent. Og så litt mer sånn hverdagslig, fordi hun har jo fått seg 1000 nå. Så det er jo da på tide å få litt nye klær. Altså gå litt fremover. Vi har utviklet oss her nå. Det er videre veldig gøy å se på dere som har gjort den challenge her, eller som holder på.
Veldig gøy å se hvordan dere gjør det, og jeg synes det egentlig er veldig morsomt å høre at dere har begynt å spille det på grunn av at dere har sett på den serien her. Det setter jeg veldig stor pris på da. Der kan vi gå og høste inn der gikk og la seg, så da er det greit. Nei, vi orker ikke en vildfest på skrenden akkurat nå. Nå ligger vi og sover. Det er liksom så ironisk at når jeg ringer dem sent, så blir de sure. Men de kan ringe meg. Altså, det er så rart hele greia der. Kan du stå opp og ta en dusj? Og jeg tror kanskje at vi er nødt til å spise noe ordentlig mat nå, for nå har det blitt mye frokostblanding og sånn. Jobb frivillig med familien, det orker jeg ikke, for vi har ingen familie. Kjøpe noe som koster 500 simoleoner, det klarer vi lett. Altså det som er litt kjedelig er jo at vegger og sånn, det er ikke med i tellingene der. Så det er jo på en måte det som er budet her nå, fordi vi skal jo bygge det der hovedhuset vårt her. Men det kan faktisk være at jeg bare flytter den lille hybelen hennes og heller har hovedhuset hennes her, fordi da kan jeg på en måte ha inngangspartiet mot her. Og så har jeg da hage og alt sånn her. Men jeg får se igjen hvordan jeg gjør det. Jeg har ikke helt sånn 100% bestemt meg for akkurat det enda. Der har jeg satt på TV-en, og det er jo veldig fint. Jeg liker det når Simone tar initiativ selv til ting. Dette begynner egentlig å se ganske så fullt ut. Så kanskje vi kan få høste inn litt her nå i dag. Det vi i hvert fall kan begynne med er å stelle hagen. Og så kan vi ta og utvikle alt her. Det som er veldig greit er jo at jeg har den der knappen som heter Stelle hagen, og da gjør hun alt det som er nødvendig, unntatt å utvikle. Så jeg skulle ønske at det også gikk under Stelle hagen, fordi utviklende planter burde jo være en del av det, men tydeligvis ikke. Så, men altså, utvikling av planter tar ikke så veldig lang tid, så det går nok greit likevel, tenker jeg. Mens vi venter på at hun her skal bli ferdig, så kan jeg snakke om dagen min i dag. Denne episoden her er jo forhåndsinnspilt på lørdag. Og da så hadde jeg fri i helgen, og på lørdagen så var det da fint vær. Så jeg tok meg en tur til Hamar for å... Altså bare for å finne på noe litt nytt, og det er lenge siden vi har vært på Hamar. Vi var der ikke så veldig lenge, men vi tok oss en tur på brygga. Det var veldig fint der. De av dere som følger meg på Instagram, så har jeg lagt ut bilder der for at jeg var der. Og det var ikke så veldig bra bilder jeg tok, men fordi det var så motlys og det var veldig mørkt akkurat da. Men... Vet du hva, jeg er helt satt ut over hvor fint det er blitt der, altså. Sist jeg var der, så det var vel sånn, altså i sentrum Hamar da, så er det vel sånn, ja, hvis jeg sier 10 år, så er ikke det så veldig unna. Men, altså da var Hamar så utrolig kjedelig by. Men når jeg kom dit nå, så bare, jeg gikk sånn rundt omkring, og sambarnen min som jeg dro med da, vi begge bare, altså det her ser ut som en liten bydel i Oslo liksom. Altså begge to var helt sånn, what, hva skjedde her? Så dere som ser på, som bor på Hamar, cred altså! Tove fortsetter å forbedre hageferdigheten med mer effektivt hagestell. Der tror jeg ikke at det var så veldig mye mer å gjøre i hagen, så da tror jeg at vi bare kan gå og høste alt her. Ser ut som at vi var fulle alt sammen, fordi når det er fulle så får du 10 per plante. Den dragfrukten var ikke helt ferdig, men det går bra. De er verdt 16 per, så egentlig så burde jeg jo beholde den. Og så da selge dem da. Men så tenker jeg samtidig så er det greit å få dem opp her. Så det tror jeg egentlig at jeg gjør der nå. Og så kan du ta og fjerne de her. Du må skikkelig på do, så det er greit.
Jeg mente at det var en som bunka, det var det, da var den ferdig, og så kan vi ta de her, for da var vi en eller grunn, så tok hun ikke de. Var det kanskje ikke helt... Jo da, de er ferdige de også. Så hva som skjedde der, det er ikke godt å si. Det kan være at hun slutta med det, fordi hun måtte så utrolig på do. Det kan være tilfelle. Sånn her, tar vi vanner de. Har jeg fortsatt noen jordbær også? Hva er det de er? Ja, det er sikkert fra de her, det vet du. Fra den poda planta der. Liljene er verdt 10 per, så det er fint. De er verdt 7 hver. Og de er verdt 10 hver. Flott. Da er vi faktisk på nesten 5200 simoleoner her. Så kanskje vi da skal begynne så vidt grann... Så vidt grann? Det er ikke alltid like lett å snakke samtidig som man skal spille. Det hender seg ofte at jeg får en god latter når jeg skal spille inn videoene mine her. Fordi det hender seg at det kommer noen litt vittige, vittige ord som jeg ikke tenker over. Hvorfor fikk jeg 360 millioner her nå? Hva er det som ble fjernet? Var det taket kanskje? Men det skal jo koste penger da. Men uansett da, det hender seg at... Jeg sitter og ser på, altså jeg ser jo selvfølgelig på dem når jeg klipper, fordi da må jeg jo. Men det som er det er jo at når jeg da hører på og ser på, jeg bare, å herregud. Jeg skulle for eksempel si forhåndsinnspilt i en episode, og det ble folkehåndsspilt. Hva det betyr, det vet jeg ikke. Men da begynner egentlig hovedhuset her å ta form, og det er egentlig veldig artig. Altså, all progress er veldig fin progress. Plutselig så har vi et hus som har vært 18.000, og det er klapp på skulderen også. Vi er et steg lengre her. Hvordan det ser ut inne, det er et eget kapittel for seg selv, men det får bare være. Men vet du hva, da tar jeg og avslutter denne episoden her nå. Så ses vi igjen på torsdag med mer Rocks & Riches. Og før den tid, jeg håper at jeg får ut noe mer før den tid. Men jeg vet ikke om jeg får ut en speedbill til i morgen. Eller om jeg har noen vlogg til onsdag. Vi får se da. Men uansett, takk for meg, og ha en riktig fin dag videre. Ha det bra!